Humoristen, forfatteren og politikeren Per Inge Torkelsen er død. Han ble 68 år gammel. Vi sier god kveld. Per Inge Torkelsen er død. Han var kjent som komiker, skuespiller, forfatter og venstrepolitiker. Torkelsen døde på Radiumhospitalet i dag. Nå er det altså så mye rollsrund forbi at nå synes vi det på tide at løgnerslaget rydder opp. En humorist som aldri var redd for å legge til en liten brodd i skøyestrekene sine. Per Inge Torkelsen ble den som turte å snakke rett fra levra. Ungdommen er flaske brennevin, for idretten tar de. Han erklærte selv at han var en klovn. Han var kjent som medlem av Løgnerslaget, revygruppen som ble startet i 1980. De ble saksøkt av en frisør i 2017, fordi de hadde kalt henne nazifrisør i en av sketsjene sine. Frisøren krevde 200 000 av dem, men tapte saken. Han skrev bøker og var politiker for Venstre i Stavanger, men det er først og fremst humoren som setter fotavtrykk etter ham. Så det skal handle om Sørlandet. Vi har jo, han bor jo i campingvognen her nede, og jeg har hytta her nede som kjøpte for 20 år siden for å være helt sikker på å gå konk. Det er jo en kollega og etter hvert veldig god venn, så det er bare ufattelig trist, altså. Ja. Den er flott. Ja. Han var også den som tok initiativet til Norsk Barnemuseum, og hans enorme samling av tegneserier og gamle leker er i museet. Han døde i dag 68 år gammel på Radiumhospitalet, etter komplikasjoner etter en operasjon i høst. En modig humorist har sagt farvel. Per Inge har vært en så utrolig raus, uredde fyr, så han har jo fortalt om alt det galne som har skjedd også offentlig, og jeg kan bare si at alt stemmer. Ordfører Kari Nessa Nordtun, du satt i kommunestyret med Torkelsen. Hva har han betydd for hjembyen sin Stavanger? Ja, det er med stor sorg vi har mottatt dette budskapet her i Stavanger i kveld. Han har betydd enormt mye for byen vår. Han hadde mange sterke meninger. Han gikk mot strømmen. Han var modig. Hva var hans misjon? Nei, han hadde en sterk og tydelig stemme. Han var samfunnsengasjert, og han brukte ofte litt humor og i kanskje et alvorlig budskap. Men han sparkte aldri nedover, og det var noe opptatt av å lære de yngre komikerne i byen. Hva tror du kommer til å stå igjen etter ham? Jeg kommer til å stå en viktig person for hele Stavanger. Han med fri tale og humor alltid er glimt. Og en flott mann, rett og slett. Du satt altså i kommunestyret med ham. Hvordan var det å jobbe med ham der? Ja, jeg satt med han i to perioder i kommunestyret, fra 2011 til 2019, og det var alltid sånn når Per Inge gikk på talerstolen, så fulgte kanskje salen ekstra godt med. Det var veldig interessant å høre han snakke, og ikke minst når han kanskje hadde noe morsomt å bidra med til salen. Takk, Kari Nessa Nordtun. Nyheden om at Per Inge Torkelsen, komikeren, provokatøren, politikeren, satirikeren, at han gikk bort i går kveld, det har rørt veldig mange i sosiale medier, og så nærmelig eksploderte det, i alle fall i min feed i går, når jeg så nyheten om han, og den ble delt videre, og kommentarfeltene bare fylte seg opp med minnekommentarer om dette livet som Per Inge har hatt, og hvordan han har påvirket det i alle slags lag. Og så er det mange journalister som har fått lov å gjøre intervju og lagt innhold med Per Inge. TV Vest er jo en kanal som har gjort det. Vi skal snart vise noen klipp fra ting som Per Inge har beriket vårt liv og vår skjerm med. Men Leif Tore, du har gjort, hva er det du skriver, kanskje 1000 intervjuer med Per Inge Torkelsen? Var det å dra hardt i, eller? Ja, det var et hardt i. Altså, jeg overdrev litt i Per Inge sin ånd, da. Men jeg har stått mange, mange timer med Per Inge, blant annet hjemme hos han. Det var jo et eventyr hver gang. Altså, vi hadde gjerne planlagt at vi skulle snakkes i en halvtime eller noe sånt. Vi sitter han i time etter time, og jeg husker en gang så rakk meg et deadline, for han skulle absolutt vise frem noe
sigaresker eller noen gamle knoll og tott blad eller noen gamle plakater han hadde. Altså, jeg kom ikke vekk. Og rekorden min er å stå i døråpningen hos Springe 45 minutter. Da prøvde jeg å gå, men han skulle fortelle, og han hadde mer på hjertet. Og det drøyde, det drøyde, det drøyde. Og jeg har sjelden hatt det så kjekt som hjemme hos Springe Torkelsen. Det er gode minner, og som meg så så du også at når Aftenbladet delte nyheden i går på sin Facebook, så ble den delt på omtrent alle våre venners Facebook-sider. Hva sier deg om det, deg om hva Per Inge har betydd for folk? Han har betydd for denne byen og for folk, altså enormt mye, rett og slett enormt mye. Det er en sånn type som veldig mange kjente, og de som ikke kjente han personlig følte nok at de kjente han. Altså han er den mest kjente personen som kommer fra Stavanger nå. Og han har betydd mye for folk som har vært glad i humor, de som har drevet politikk. Egentlig på enormt mange forskjellige områder. De som har holdt med historie, de som har likt samling, og de som bare har likt å lese det han har skrevet. Han har skrevet over 20 bøker. Så han har vært liksom overalt, han har alltid vært der. Så vi sier jo av og til når folk dør at det faller ut en vegg. Og det er jo en klisjé sånn, som vi bruker og misbruker litt, men i Per-Inge sitt tilfelle for Stavanger by, så er det sånn det føles i dag. Det er en vegg som mangler her. En vegg som mangler, og en sokkel som står tom, for du skriver i en kommentar som er til minne om Per Inge, at han burde fått stå på sokkel, altså at det burde kommet en statue av Per Inge i Stavanger. Hvor skal den være plassert? Ja, det er litt sånn i Per Inge sin ånd, men vi må dra til litt grann. Hvis vi hadde lansert ideen for Per Inge, så hadde han hadde hatet det. Altså, han hadde kalt det et slappt forslag fra en ladejournalist som burde gå og få seg en ordentlig jobb. Så han hadde ikke likt det. Men jeg mener at Per Inge Torkelsen er en sånn størrelse som vi må hedre på et eller annet vis. Og så er jo målestokken for alle ting er jo på en måte Kielland-statuen her i Stavanger sentrum. Ja, det er derfor vi står her, og du står jo så blikket opp på den. Ja, og det jeg tenkte i går var at det hadde vært en fin ting hvis Per Inge hadde stått en eller annen plass her, og på en måte Kielland kunne ha luftet flosshatten og sagt takk for innsatsen. Så ikke sikkert at det med en statue på torget alltid er det rette. Men en plass, en gata, et eller annet. For hvis det er noe vi virkelig må sette pris på i denne byen her, og hedre ettermeldet til, så er det Per Inge Torkelsen. Og akkurat det å hedre ettermeldet til Per Inge skal vi prøve å gjøre nå. Vi har gravd litt i arkivet vårt og funnet fram noen høydepunkt ifra det som Per Inge har beriket våre liv og vår skjerm med. Det er veldig rart, synes jeg, at politikerne bare får kreative ideer i valgkampen. Ja, det blir jo mest en sykdom, ikke sant? Ja. Men det går på sånn når du har samlet det, og så skal du ha det komplett. Veps. Ja, ja. Det er bare en liten bisak. Men det er ikke noe kvalitetsstempel at du selger mye. Det kan du se på grovboka og også selger veldig godt. Det er altså en hånd av en, jeg vet ikke om det er gorilla eller orangutang. Men jeg synes det var veldig kjekt selv som postbud å treffe de kundene mine. Spesielt når det da kom sånne pakker med, som er diskret avsender. Det er gode rad med biler her, de er produsert i Norge alle sammen. Og en del av de er produsert i Stavanger. Tenk på hva penger vi hadde spart hvis vi hver dag hadde tatt liv av et par tusen av disse motbydelige menneskene. Drep de gamle og spar de ned. Det var sterk den på slutten. Velkommen, Per Inge. Ja. Jo, takk skal du ha. Vi fikk noen telefoner vi sendte den, altså. Ja, jeg vil tro det. Og la meg si, pensjonisterne har jo også en annen form for humor enn oss som ikke er pensjonister ennå. Så det er veldig farlig å drive humor på den type aldersgrupper. Hjertelig velkommen til den lille restauranten min! Ja! Hva vil du? Jeg vil jo ha mat. Her? Ja. Jeg så skilte med finsk restaurant, og det vet du så stort. Nei, ja, finsk og finsk! Ja, men maten, den er finsk. Det vet jo ikke jeg, og har ikke bestilt henne, så hvordan kan jeg vite det? Løypa er krevende og variert. Deltakerne er steinklar. Det er klart for sommerlekene. Per Inge, velkommen til oss og denne løypa står foran deg. Du har jo etter hvert så har det blitt en slags rikskjendis også, så alle kjenner jo til deg nå. Hvordan har det endret seg fra du startet og frem til nå i forhold til de jobbene som du får?
la meg si, i starten så var jeg ren tryllekunstner stort sett. Og så ble det mer og mer stand-up og revy. Og nå er det blanding av stand-up, revy og foredrag. Halvdelen av jobbene mine er foredrag for næringslivet, hvor jeg forteller om et eller annet som humor gjør. Og så har jeg sett deg i bystyremøtene også de siste to gangene. Ja. Hva betyr det for deg å sitte i bystyret? Jeg synes det er litt kjekt å prøve å gjøre noe for Stavanger. Det er jo byen jeg er født i og byen jeg kom til døde i. Så hvis jeg kan bidra litt, at det blir litt mer trivelig, så det er det som vitsen min. Jeg har ikke ambisjoner om å havne på Stortinget eller å bli statsminister eller sånt. Men kan gjøre et eller annet for nærmiljøet, så er det fett nok det. Vi har holdt på i 35 år, så vi begynte da før jeg ble født. Og de første revyene våre var i svart-hvit, husker jeg, og var tekstet med runer. Blant annet så skal vi trodde å treffe en fyr som heter Bøk Valkai. Skal vi treffe? Du har vel da vært i syden? Kan du fortelle når du bestilte billett til syden? Snakk med han imens. Jeg skal snakke med han imens. Han skal bare ta på seg tennene sine og skifte lunger og sånt. Dette er boka, hva var det jeg sa? Per Inge Torkelsen har skrevet den, og da har vi selvfølgelig Per Inge her. Det er noen gang skrevet. Skrevet begge to. Tar det dobbelt så lang tid, eller er det sånn? Tar dobbelt så lang tid. Yes. Hva står det om i boka di? Det står om all slags. Mye som skal være rene humor, galskap som har skjedd, og artister jeg har møtt, og galne historier. Og så skrev jeg lengre kapittel om helgen her, som jeg synes er noe piss. Blant annet Stavangers helgen, Sankt Svithun. Jeg henger på skolen her. Ja, det er derfor vi står her på Svithun skole på Storhaug. De norske helgenene er stort sett blitt helgener fordi at det gjerne vokser litt hår på dem etter de begravede. Eller at de blir begravet på en steinplass, og så vokser det gras der. Det er et mirakel. Per Inge Torkelsen har også vært i vitneboksen. Hvordan opplevdes det? Det opplevdes ganske godt. Jeg synes jo det er interessant å snakke om ytringsfrihet og sensur og den slags. Og det hadde vært tøft hvis den ble dømt også, for jeg tror det er 140 år siden sist gang en norsk humorist har blitt dømt i retten. Ja, jeg tenkte da for løye her nå og spør forbipasserende om de kunne tenke seg eller har tenkt og planlagt å se det nye showet mitt som skal premiere 3. november. Ja, han der Torkelsen skal se deg en jækla fine fyr, altså. Han ser også en blanding av en forhaustar og en gjødselport, og sånn snakker han også. Å ja, Per Inge Torkelsen, å ja, han er fantastisk, og så er han så utrolig vakker med den greske profilen. Å ja, han må jo få med meg, vet du det, at jeg har sett han helt naken. Han hadde jo klær på seg da, men bortsett fra det. Jeg går på alt, jeg går på revy på amfetamin, kan jeg gå, kammermusikk, heroin, går mye på trynet. Så jeg sier Torkelsen, jeg går godt hjem, går på Torkelsen, kom han her. Ja, Torkelsen, ja, han er et fint menneske, og flott menneske. Jeg husker når han hadde den serien i den kroppen vår. Jeg har alltid likt Trond-Viggo. Selvfølgelig skal jeg gå på Per Inge Torkelsen. Og jeg skal ikke bare gå på han, jeg skal trampe på han, jeg skal hoppe på han, jeg skal trø han ned i grusen og asfalten og alt. Jeg gleder meg, var det 3. november du sa? Åh, jeg kan nesten ikke vente, jeg gleder meg. Tror du noen ser det meg? Inne på Stavangeren så står navnet til Per Inge Torkelsen og for så vidt Anne Mette, som Per Inge er gift med, var gift med, på stolrekkene her. Og jeg må bare si at det føles spesielt i dag å stå her på Stavangeren sammen med to som er gode venner av Per Inge, gode kollegaer. Per Inge har betydd mye for dere, dere har betydd mye for Per Inge. Kondolerer, Pål. Hvordan var det å motta beskjeden i går? Ja, jeg har jo fulgt familien og dette sykdomsbildet nok så nært. Så jeg visste jo hva vei det bar. Men sorgen har vært helt bunnløs. Altså det er en veldig god venn og en veldig god kollega som har forsvunnet, og en stor mann fra Stavanger by. Så dette er en veldig trist dag, ikke bare for oss kolleger, men også for byen, og ikke minst for den sterkeste familien som sitter i Oslo nå og har det helt jævlig. Og vet du, dette er følelser vi kjenner på veldig mange. De som bare har kjent Per Inge som komikeren, eller provokatøren, eller politikeren. Vi kjenner også på de tingene der, Sigrun. I dag sitter du på scenekanten her hvor magien har utspilt seg mange ganger for Per Inge, og for deg, og for dere som kollegaer. Hvordan
går du videre med dette i bagasjen? Hva har Per Inge betydd som kan gjøre noe bra for hvordan dette også kommer til å spille seg ut for fremtiden? Ja, si det. Altså, Per Inge kan ikke erstattes. Han er helt unik. Og jeg har vært heldig og fått spille sammen med han i mange sammenhenger, og han har vært nær venn. Og det kan ikke erstattes. Det er klart vi må videre. Og han hadde ikke vilt noe annet han heller. Så det må vi gjøre, men jeg håper vi bare kan hedre ham for alt det han har betydd for alle i byen og for alle oss humorister. Han har vært et forbilde og en inspirasjon for absolutt alle som driver med humor i denne byen her. Og alltid vært interessert og alltid vært nysgjerrig og alltid bidratt. Jeg tror han har sikkert skrevet levert tekster til hver eneste forestilling, om han er med på de selv eller ikke. For han er bare så interessert og vil være med på allting. Sånn. Og det er mange som kjenner på behovet både for å snakke om Per Inge, minnes Per Inge i dag, og vi tok og ringte opp Steinar Lyse, som er i Spania, og her skal du få høre hva Steinar har å si. Kondolerer, Steinar. Hvordan var det å motta denne beskjeden fra Spania der du er? Det var forferdelig trist, og jeg tenkte jo selvfølgelig først og fremst på Anne-Mette og familien og alt det de har å stride med akkurat nå. Men det var triste greier. Vi visste jo at Per Inge var syk, men jeg pratet med han for 3 uker siden cirka. Og hadde vel aldri trodd at det skulle gå så fort, så nei, forferdelig trist. Hva har han betydd for deg? Ja, det har jeg blitt spurt om noen ganger, og han har betydd enormt mye for meg, og han har betydd veldig mye for mange. Jeg tenker litt grann på, ikke bare for min del, men jeg tenker også på Løgnerslaget, og jeg tenker på hvordan vi kom liksom helt tilfeldig sammen og skapte den revytradisjonen, alt det som har vært i Stavanger nå i mange, mange, mange år. Og veldig mye av det er selvfølgelig på grunn av Per Inge og hans energi, hans måten til å ikke være, han var kompromissløse og morsomme, kreative. Nei, det måtte jeg si, men han har vært veldig, veldig viktig for meg og mange, mange andre. Så er det altså veldig rørende å se hva engasjement Per Inge skaper nå i sosiale medier. Det er jo sånn at egentlig så er jo Facebook tapensert nå med minneord og hilsener til Per Inge. Tror du han visste hvor viktig han var for så mange? Det er vondt å svare på, men la meg heller si det sånn, det viser jo hvor viktig han var for mange. Og det er jo utrolig flott at folk nå gjør det på denne måten og vise sin, hvor mye han har betydd for folk på mange, mange, mange vis selvfølgelig, med smil og med kommentarer, med debatter av ulike slag og så videre. Så han har vært en viktig person for mange, mange utenfor det med miljøet som vi kjente han i. Dag Skreinar, du er jo en av de som sto Per Inge nærmest, god venn og ikke minst en fantastisk kollega. Dere har hatt mye gøy sammen. Hvordan føles dette her i dag? Nei, det er grusomt. Både meg og kona mi og ungene mine, de har kjent Per Inge hele sitt liv. Nei, det er vanskelig. Det er en vekk som har falt vekk. Det er tungt. Hva vil du huske best av alt det som du og Per Inge har fått muligheten til å gjøre sammen? Det er revy. Og det er forberedelse til revy med møter, og det er ofte det kjekkeste i hele prosessen. Og det er spillerevy, og det er å reise rundt og turnere. Og der er det masse ting som du kan tenke og aldri glemme. Hva var det som var Per Inge sin beste kvalitet når det kom til komiker og scenekunstner? Han ga seg aldri. Og han likte godt å ha en liten agenda, en liten politisk råd på det hele. Så man hadde jo uendelige møter med han, hvor han var selv bestemt ordstyrer, og du diskuterte med kanskje ett ord i en tekst eller en sang, og det ble meningen da, eller han legde.
Hva tenker du at Stavanger har mistet nå? En kulturpersonlighet som jeg knapt nok kan tenke meg hans like. Det er en stor personlighet i Stavanger og i landet for så vidt. Hvordan oppleves det at dere nå ser hvordan folk minnes Per Inge? Altså, jeg tror ikke jeg har sett en sånn en strøm av kondolanser og hilsener og minnesmarkeringer i sosiale medier på noen tid jeg kan huske. Altså, det kjennes jo godt og fortjent. Men det som jeg kjenner på nå, det er jo at Per Inge har vært en person som første gangen han hadde regi på meg var i 82. Så vi har jo jobbet sammen i 40 år. Sant? Det er ganske mange som ikke er 40 år. Og vi har ringt til hverandre veldig ofte når vi har skrevet noe nytt og lest det for hverandre. Først og fremst for å få kritikk. Men hver gang i håp om at den andre ler, og at det funker. Men han var veldig kunnskapsrik og ærlig. Ikke minst var han brutalt ærlig i forhold til seg selv. Jeg satt hjemme hos han for 3 uker siden, da skulle vi gjøre en jobb på Breivei sammen, så han dessverre ikke fikk være med på, og han leste jo opp den stand-upen som han hadde tenkt å gjøre der, og det er kanskje det tøffeste jeg har hørt noen gang. Veldig personligt, og veldig trist at ikke folk har fått lov å høre det. Og der var han, altså du kan si han var krasse mot idrettsfolk og mot eldre. Men han hadde et belegg for de tingene han skrev. Det var ikke ting han syntes ikke ting Per Inge. Han visste ting. Han var ikke en synser. Så jeg er først og fremst utrolig glad for at jeg har fått lov å ha han som kollega, og ikke minst de siste 20 årene som veldig god venn. Jeg er i stor takknemlighet, samtidig som jeg er i en voldsomme sorg. Altså. Dette er så trist. Og så snakker jo Pål her om tekstene til Per Inge, og det er jo de tingene vi husker igjen som kommer til å stå for ettertiden, for sånn kan vi jo faktisk si det nå, at dette er jo tekster som bare vil ha større betydning etter hvert som årene går. Han hadde et kåseri om begravelse, og i Per Inge sin ånd så er det jo faktisk verdt å løfte det fram, for du husker mye av det. Ja, vet du, jeg satt akkurat og så på det i går, etter jeg hadde fått beskjeden av hva som skjedde, jeg måtte bare se litt, og der sier han at han ønskte seg en begravelse hvor han kunne bli begravd i naboen sin hage med et plastmausoleum, sånn at naboen kunne bli irritert for resten av livet på det. Og jeg mener, han var jo en galen mann på en måte, altså ikke galen i den forstand, men han fant på ting, og han fulgte impulser, og av og til så gjorde han ting som bare sånn, hæ? Du er ikke rektige. Han har jo skrevet en bok, så det er ikke helt rektige, og det kan vi skrive under på. Men det har jo bare bidratt til at, ok, la meg få lov å være litt sprelske da, sant? La meg vel få lov å gå utenom de der A4-firkanter. Finne på faktisk, noe som gjør det, sant? Han var faktisk så galen. At i morges når jeg våkna og skulle opp i radioen, så tenkte jeg, jeg håper han ringer og sier at det bare er kødd. Sant? Altså, og han var flink til å dele personlige ting. Ting som de fleste av oss ville vært skikkelig flau av. Vi var i London en gang, det var Sigrun og Jan Hauge og Per Inge og meg. Vi hadde vært til sitt en forestilling, og vi satt på hotellbaren, og vi var ganske blå, og Sigrun og meg var trøtte, så vi valgte å gå og legge oss, og det siste vi hørte fra Per Inge og Jan Hauge var at Per Inge sier, jeg skal ha hatt en cognac, og så neste setningen var, ikke glass, en flaske. Og så om morgenen, så kommer, jo, jeg må fortelle det, for hvis ikke så hadde han drept meg. Ja, ok. Om morgenen så kommer han ned og sier at
Gjett hva jeg har gjort i natt. Og når penger sier sånn, så blir du spent. Og så forteller han da at han har våknet midt på natta, for han var ganske blekte, og skulle på do. Så hadde han gått ut av rommet, og så våkner han at han står med greiene i hånden og står og pisser i enden av gangen på hotellet, helt naken. Og så må han gå helt naken ned i resepsjonen og spør, vet dere hvor jeg bor? Og dette forteller han til frokost der da, så var jo den dagen redda, for å si det sånn. Ja, så, ja. Det er historier som dette som jeg håper vi snakker mye om fremover, deler mye om. Tusen takk for at dere tok dere tid til å dele dette med oss, og for alt i verden kondolerer med mange som tenker mye på alle som har stått nær Per Inge. Takk for det, og Per Inge, tusen takk for alt. Kom hjem, kom hjem, kom hjem, kom hjem. Jeg har gjort mye dumt, synger Per Inge i den første kjente Løgnas-sangen. Ja, du gjorde sikkert mye dumt, og det skal vi være veldig glad for. Så du kan si det var et nok så godt hjem å ha det vondt i. Arkivet er fullt av dine påfunn, og det startet med noen kinesiske mynter. Per Inge var bare 15-16 år, og han gjemte myntene der arkeologer gravde på torget i Stavanger. Ved den arkeologiske utgravingen på Skagen i Stavanger er det gjort et funn av tre gamle kinesiske mynter. Det synes seg at den eldste daterer seg ifra 700-tallet. Ja, det gikk vel mest enn 3 uker, tror jeg. Og så var jeg på hytta på Tananger, og så brølte far min, han visste om det. Du må komme inn, Per, sier han, myntene dine i fjernsynet. Hvordan tror de at disse myntene er kommet hit til Stavanger, første konservator Rodmund Møllerud? Det er jo vanskelig å si noe helt sikkert om det, men vi må jo tro at det er araberne som har vært mellommenn. Og en kjempefestlig. På sang og glede, tog vi med på ferden. Løgnas-laget debuterer tidlig på 80-tallet og spiller strålende revyer helt fram til 2016. Røsk jeg opp minibarn, fant en flaske av solo, så jeg trakk opp og tymte et glass og stappte pilten her i soloen. Per Inge er med hele veien og blir etter hvert rikskjendis. Da. Ingen var jo ute av spillet. Hvem hadde sin livsjanse? Ingen. Hvem hadde sin livsjanse? Ikke prøv å gjøre sterilisering, og det skulle hjelpe av Hustein. Jeg heter Per Inge, heter jeg, og jeg skal være programleder nå i Atikatenoa noen dager fremover. En mann som både kan trylle og som er litenskapelig opptatt av leker, blir fort hanket inn til barneteve. Og han grunnlegger etter hvert Norsk Barnemuseum i Stavanger. Og det er noe av det han er aller mest stolt over. Den er flott. Kjempekjekt. Og ikke minst at du tar barns kultur og lek og leketøy på alvor som de gjør her. Her lager de oversikt over hvor leketøy er produsert og hva tid og den slags. Og ikke minst er det jo kjekt for unger å se, og det er kjekt for foreldre og besteforeldre og antikviteter sånn som meg. En bleik, langhåra og nikotinavhengig kar fra Stavanger vil nok påstå at været nå har slått seg vrangt. Men jeg har bestemt meg for at dette skal bli bra. Han skal få innrømme at det også Johan finnes et snev av friluftsentusiasme. Gi ungdom med flaske brennevin før idretten tar de. Det ble et himla bråk når du skrev den der idrettsboka, den store tygge idrettsboka. Ja, de ble sinte, og det var mottrusler. Over 20 bøker ble det etter hvert. Der blant annet pensjonister og idrettsfolk får gjennomgå. Uredd, ærlig og direkte i formen, men alltid med en tenkt tanke bak. Det går også an å fortelle pakistanervitser. Det synes jeg også er bra. Og det går også an å fortelle vitser om handikapper til en viss grad. Det synes jeg er flott og nydelig, for da er disse menneskene integrert i samfunnet. Når du kan vitser med folk, da er du på en måte på bølgelengde med dem. Det synes jeg er fint. Og selvfølgelig tuller du med egen sykdom. Jeg er sikker på at du hadde ledd dersom du visste at vi avslutter denne nekrologen med kreftsangen. Nå har jeg fått kreft, jeg har fått kreft. Nå er det flammer i gamle kløft. Nå gir jeg flaffen i litt kjeft. Nå skal jeg leve til jeg dør. Nå skal jeg på fest og
Jeg angret litt på kjeften min av og til. Vært litt for... Du må ikke være så frisk i språket, sa mor mi alltid. Det hender jeg har sagt en halv setning for mye. Men jeg har stort sett klart, synes jeg, å ro meg i land etterpå. Og så er jeg ikke redd for etter hvert å si unnskyld. Kjære Anne Mette, Frida, Ingvild, Jens, Torleif, Finn og Per. Takk. Takk for at dere har delt mannen, faren og bestefaren deres med oss. Vi har vært heldige. Per Inge var en god kollega og en enda bedre venn. Noen har sagt det er en vegg som er vekke i Stavanger nå. For meg så er det fire vegger, tak og gulv som vekker. Og i tillegg alle fargene. Per Inge var kunnskapsrike, smikkløyen, alvorlige, fargerike, kloge, snille og så mye, mye mer. For å best kunne beskrive han, må du ha hans eget ordforråd. Og det har ikke jeg. De to beste egenskapene hans, som jeg synes, var kanskje motet og nysgjerrigheten. Mot til å si fra. Mot til å ta alt et skritt lenger. Både som venn og som humorist. Og nysgjerrigheten hans gjorde at han hadde dekning for å si og gjøre det han gjorde. Han kunne mye om alt, og han leste enormt mye om alt. Han hadde vært syk lenge etter en tabbe under en operasjon i fjor høst, og ble liggende på sykehus i over 4 måneder før han fikk komme hjem. Dette skjedde jo midt i en pandemi, så vi fikk ikke lov å besøke han. Men Anne Mette var der hver eneste dag. Og på grunn av omstendighetene så fikk hun lov til å smugle inn vin og brennevin til han. Jeg var så heldig at jeg var syk selv, og skulle legges inn noen dager for undersøkelser i etasjen over Per Inge. Om kvelden når sykehuset hadde roet seg, så sneg jeg meg ned trapper, så hadde vi kviss og smugdrakk i et hjørne på avdelingen hans. Vi følte oss nok så barnslige der vi satt og smugdrakk i de 6 i sykehusklærne. Og vi lagde planer om ting vi skulle gjøre når pandemi og sykdom var over. Det ble aldri noe av de planene dessverre, men vi hadde det gysla løye mens vi planla. Vi må aldri slutte å være barnslige, sa han. Det er mange ord og utsagn som beskriver kjærligheten mellom kjærester og ektefeller. Men når det gjelder kjærligheten mellom venner, så er ikke ordforrådet like sprekt. Spesielt ikke mellom gutter. Vi er dårlige på det. Kjærligheten tåler alt, sies det. Og for å tåle alle diskusjonene og kranglene som Per Inge og meg har hatt, for det hadde vi, så må det ligge ekte kjærlighet i bånd. Og uansett hva vi hadde diskutert og hvor uenige vi hadde vært, så skiltes vi alltid som venner, uansett. Per Inge skrev mange revynummer, men han skrev også teaterstykker og komedier, sist sammen med sønnen Torleif. Og for noen år siden skrev Torfinn Hag, Jon Arne Sægrov, Per Inge og meg en komedie til Sally og Gretelil, som fikk navnet Gammel dame, vond og venne. Det ble nok så vellykka. Og med tanke på at det er en del voksne, kvinnelige skuespillere i verden, så fikk man oversatt til engelsk og sendte det til nordiske forlaget som distribuerer og sender ut stykker til diverse ensembler og teater i Europa. Du vet jo aldri. Vi synes jo i hvert fall det var løye og aktuelt.
Et par år etterpå fikk vi vite at de ville sette det opp på Studio LS i Bratislava. Vi ble stolte, og Per Inge og meg var raske med å melde vår ankomst og skaffe oss billetter til premieren 7.4.2018. Når vi googlet det, vi måtte jo google hvor Bratislava var også, når vi googlet teateret, så fant vi ut at det var et bittelite teater med plass til 200. Derfor var forbausen vår stor når vi kom ned og så at denne lille scenen var en biscene til Slovakias nasjonalteater. Og at de to damene som skulle spille det, var voksne superdivar innen teater og film. Vi møtte opp sammen med Anne-Mette og Jane og blomstret til premieren. Vi skjønte ikke et ord. Men de lo og var superfornøyde. Og etterpå ble to av forfatterne kalt opp på scenen til stor applaus. Det viste seg at komedien ble ansett som særdeles aktuelle og politiske. For situasjonen på sykehjem og i Bratislava var under sterk kritikk. Umiddelbart etter applausen hadde lagt seg, fikk vi en haug med kamera rett opp i trynet og ble intervjuet av den største TV-stasjonen i Slovakia. Det de spurte mest om var den dype politiske tanken som lå i bånd her. Vi var ikke verre fantene enn at vi bekreftet at det hadde vi brukt mye tid på. Og ettersom intervjuene ble lengre og lengre, ble vi mer og mer overbeviste selv om at vi hadde skrevet en sykt aktuell og politisk komedie. Og vi var krye når vi gikk derifra. Vi hadde premierefest med fire, som selvsagt endte i en duelig krangel mellom Per Inge og meg. Men vi ruslet til hotellet som venner, og våkna dagen etterpå, der Per Inge kunne slå fast med nok så stor sikkerhet at nå kunne vi kalle oss internasjonale politiske dramatikere. Tøft, sa Per Inge. Ingen er uerstattelige, sies det. Men Per Inge er uerstattelige. Han etterlater seg et gigantisk tomrom. Og det blir tøft å gå videre uten han. Jeg vet han hadde vilt jeg skulle si noe tøft og løye om han i begravelsen hans. Og hadde det vært han som sto her i min begravelse, så hadde han aldri klart å dy seg for å skjelle meg ut etter noter. Men jeg er ikke han. Jeg rekker han ikke til anklene en gang. Så jeg nøyer meg med. Takk for at jeg fikk være kompisen din. Hvil i fred, kjære, gode venn. Nå er været flott, røyk den sjansen til å klage, graset trygg helt ned. Slepp av klippa, slepp av raga, du kan bare åpne døra, slapp av og vær deg sjøl. Fine dag å drikke øl, fine dag å vær deg sjøl. Fine dag å drikke øl, fine dag å vær deg sjøl. Penger kommer inn, du har jobb fra 9 til 4, du har råd og du har tid. Spiser spekekjøtt og flirer, du har fått din plass i solo, ei visa på ei fjøl.
fine dag å drikke øl, fine dag å være i sjøen, fine dag å drikke øl, fine dag å være i sjøen. Alle ting kan ikke skje, klokka ikke mer enn middag, kan havne hvor så helst. Du kan sovne med en plastbag eller ta et fly til Valdres og våkne på en stølse. Fine dag å drikke øl, fine dag å være seg sjøl, fine dag å drikke øl, fine dag å være seg sjøl. Her er varmt og godt, alle folk og her er snille. Du kan snakke trygt, eller bare være stille. Her er mange blide kokker, hva gjør det med litt søl? Fine dag å drikke øl, fine dag å være sjøl, fine dag å drikke øl, fine dag å være sjøl. Fine dag å drikke øl, fine dag å være i sjøen, fine dag å drikke øl, fine dag å være i sjøen.